Og etter 5 minutter til der igjen, så skal dere to inn på. Så fremover! Kom igjen, fremover! Fremover, fremover! Fremover! Ja! Jeg har ikke gått inn. Ja, det er godt. Kom igjen! Nei! Adda! Blått kast! Må vi dekke opp? Må vi dekke her? Dekke på! Nei! Vi gjør det! Der, altså. Vi! Vi! Vi kommer bort og spør, jeg skal ha push-up der. Det er blå. Kom igjen! Ja, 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 ja! Kom igjen! Ja, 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 ja! Kom igjen! Kom igjen! Han bare går inn, sånn. Inn i ball! Åh! Kjempe ja! Ikke jeg går i stor bane, da. Jo, synes det var litt lang, hva? Kom igjen! Det var sterkere zoom. Nå finner ikke ballen igjen. Kom igjen! Du er så kommer foran meg da. Ja, ni er på nivå! Nå må vi gå i! Jeg skal inn og spille i kameraet. Nei, ikke barna. Vi må skru av den mikrosse! Bergen nå! Jeg får jo opp på beina på nivå! Daniel! Hva spiller dere ned? Det skal vi! Kom igjen, Kristian! Ikke gi deg! Kom igjen, Kristian! Det skal vi! Det skal toppe! Det skal vi! Det skal vinne! Det skal vi! Det skal toppe! Det skal vi! Ja! Samtidig! Kom igjen, ta ballen! Kom igjen! Det skal toppe! Det skal vi! Det er bra, det tror jeg vi var! Hva skal vi komme inn på? Ja, om 1,5 minutter. Må dere dekke opp? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127
Det skal vi! Kom igjen, Adrian! Kom igjen, Adrian! Jeg må frem i angrep! Ja!
Jeg glemmer det. Jeg glemmer det. Hei, god riktig!